Någon gång syns det vanskelig, men stort sett så går det bra. Det går bra för att jag har en hygglig familj och har haft folk som har trott på mig hela tiden. Någon gång så kan det bli långa ökenvandringar för att få att finna mening med det man driver med. Hvis man da ikke spiller hyperkommersiell musikk som alle kan applaudere. Og hvis du er såpass frekk og fredig at du velger eget tonespråk, egne komposisjoner, og prøver å søke deg frem til din stemme, så kan det virke mange som du skal ta i start. Hvordan takler du da det å ha konserter og studenter, ha studenter da? Ja, så det å ha studenter og det å ha konserter er egentlig to ting som komplementerer hverandre utmerket, synes jeg, for at jeg har jo selv sett veldig gode musikere omtrent kollapse når de skal ha en student eller flere veldig nært seg. Så det å være god utøver, ikke nødvendigvis å være en god formidler av musikk i et rom ansikt til ansikt med musikkstudenter. Så de to tingene synes jeg avkrever litt forskjellige ting, faktisk. Hva synes du om musikken i dag, i dagens samfunn? Ja, altså det er jo, la oss si det sånn, før i tida så var det lettere, hvis du var flink, å nå frem og nå ut med det du driver med. I dag så er jo musikken blitt en megastor industri. Så hvis noen smarte menn finner ut at de og de skal breike og slå igjennom, så blir de kjørt opp på trikk og busser på kommersielle kanaler og i det hele tatt sånn at til slutt så tror folk at de må bare kjøpe det. Og den trøste jeg har, det er det at selv om du kan sample alt, og du kan stikke mikrofoner inn i alle åpninger på mennesker, så kan du aldri sample sjælen din, altså. I og med det at vi er bare skapt en av hver.